Øving nummer 6, oppgave 3C. Denne dreier seg om å finne sannsynligheten for at antall oljefat overstiger 1100, der M er mengden som er en stokastisk variabel som er normalfordelt, med en viss forventning på 1000 oljefat og et standardavvik på 200. Og det er når en stokastisk variabel er normalfordelt at det dreier seg om det her med tabelloppslag. Og når vi skal finne den sannsynligheten, så kan vi gjøre det på følgende måte, altså sannsynligheten for at mengden M er større enn 1100 oljefat, så standardiserer vi det, og vi finner da at P av Z er mindre enn 0,5, er det samme som å finne Gauss-integralet for 0,5, og det kan vi enten finne ved en tabell i formelsamlinga, og da får vi 0,6915, eller vi har muligheten til å finne det ved hjelp av Excel, og da skriver vi L lik, normal, og da ser vi alle de forslagene som kommer opp, og vi skal ha normal S-dist, for S står for standard, og det betyr at vi er i Z-verden, og det er i Z-verden vi er nå, S-dist, og så parentes, og da er det Z-verdiene på jakt etter, og vår Z-verdi var 0,5, parentes slutt, enter, og vi får 0,6915 dersom vi avrundet til 4 desimaler. Akkurat det samme som vi fikk her ved tabelloppslag. Altså, moralen er, det er mange innebygde funksjoner som finnes i Excel, som gjør at vi kan bruke Excel i statistikksammenheng, i stedet for kalkis, eller kanskje bedre sagt, i tillegg for kalkis.